Hvis det blir vindkraftutbygging og Ingrid Bård, hva vil du få å si for reindriften? For det første så kjenner jeg inni meg når du sier hvis. Jeg liker å tenke at vi slipper hvis, at det ikke skjer. For så sterkt kjenner jeg det at når du sier det så blir jeg dypt opprørt inni meg. Men selvfølgelig, man må tale saken mot saken. Og det her er viktige områder. Vi er et helårs reinbeitedistrikt. Og det betyr at det her er plassen vi er på. Dette er områdene reinsdyrene er på, og hver lille centimeter er viktig. Og det mange de her utbyggerne, de høye herrene som kommer med disse forslagene om utbygging, vindmøller og sånn, de ser kanskje ikke verdien i det landet, i det som de kaller, kanskje kaller gråstein, ikke sant? Men vi ser verdien, for vi vet at det andre kaller for gråstein, der er det faktisk mat for reinene. Det er en grunn til at reinene beveger seg og bruker disse områdene. De går jo ikke dit for ingenting. Så hver lille centimeter er viktig for reindriften her i Storfjord. Nå vil det jo ta mange år før det eventuelt kommer vindturbiner her. Men hva vil dere gjøre for å motvirke det? Hvordan vil dere protestere mot det? For det første så er det viktig å være synlig. Synlig i lokalsamfunnet med sine meninger. Men også sånn som på folkemøter, stille opp og vise tydelig. Ikke være redd for det her. Men selvfølgelig må man også ta det høyere. Man kan ikke, det her, liksom, vi har jo selvfølgelig jobbet med advokat, og tar det den veien også, og det er jo viktig. Og det er liksom, kanskje det er den viktigste veien for, gjennom loven, ikke sant? Men det er veldig viktig at vi har folket med oss. Fordi ofte i sånne her posisjoner, når det er utbygger og en liten gruppe med folk, sånn som vi er nå, vi har jo ingen ressurser til store advokater, og du vet sånn der til PR-byråer og alt det der. Så er det viktig at man har lokalbefolkningen med seg. Alle sammen, at vi er ett. At det ikke bare er reindriften som vi stopper, men faktisk det er lokalbefolkningen, det er Storfjord, det er Kåfjord, som rett og slett vil si nok er nok. La oss ha naturen i fred. Ja, hvordan synes du stemningen er i forhold til vindkraftutbyggingen? Er det for, eller er det stemning mot? Så, jeg har jo en tendens til å se det gode, så jeg vil jo tro på at folk skjønner at vi har viktig natur vi må ta vare på, og at folk her i området ser verdien av at vi har reindrift her. For det er en kulturbærende, ja, ikke sant? Vi er faktisk også, vi skaper jo også, det er en økonomi i det her. Det er jo ikke sånn at, som mange bare sier at reindriften skal liksom bare ta, eller du vet sånn at vi prøver å stoppe, men vi skaper jo verdier også. Nå ignorerer jo regjeringen Fosen-dommen. Ja. Hvordan ser dere på det? Er det liksom blitt sånn at nå er det ikke så farlig, det er fritt fram? Ja, det er jo forferdelig at Stortinget faktisk går imot det her. Det er jo skummelt at vi lever i en sånn stat. Og det får meg til å virkelig være redd for nå bruker vi advokat, men det ser ikke ut som staten respekterer noen lover når det kommer til bunn og grunn. At det lover bare er til pynt, og at loven bare gjelder når det er i gehør for dem. Når de har liksom trukket vinnerloddet, da skal loven gjelde. Men hvis det blir brukt mot dem, så kan de ignorere. Og det er skummelt i denne rettsstaten vi lever i nå. Man lurer på hvor man bor egentlig, hvilket land det her er. Nå skal kommunestyret behandle denne saken, om man skal si ja til videre prosess eller nei i sommer. Hvordan vil dere arbeide frem mot sommer? Selvfølgelig så har vi jo vår prosess gjennom, du vet, skriftlige brev og sånt der, ikke sant? Men så håper jeg også de storfjordpolitikerne og de som sitter i kommunestyret, hvis de blir å se den her,
se den här lilla snutten med mig, så hoppas jag verkligen att de ser att vi må verkligen ta vara på det vi har. Vi har ingenting mer att mista. Vi är faktiskt ja, det är inte så mycket som känner du kan mena att även om jag smiler så det här är tungt för det går in på själen, för det är inte bara rendrifter som är brukare av de här områdena. Det är ju lokalbefolkningen också. De har ju också tillknytning till det här. Det är ju deras identitet också. Och det att jag hoppas verkligen att kommunstyret säger nej, att de ser värdien av att ha de här landområdena.